Her har du den nye boka mi. Dette er en bok som passer for alle. Hør det, hør her, hør på meg. Dette er en rapport om 8 voldelige nazihøner. Og den finner du i denne boka her. Hallo? Hei. Hei, Daisy. Ja, jeg må si at publikum ikke er sånn veldig... Hallo? Det er rapport om 8 voldelige nazihøner. Heldigvis så har jeg ikke noe penger, så jeg er ikke avhengig av disse for å få solgt boka. Men for deg så kan du bestille boka i alle norske nettbokhandlere. Så gå ikke glipp av denne, den er stappfull av morsomme, gode historier. Alle er sanne. Det er ikke funnet på et eneste ord, men morsomt er det allikevel.